Det å være mamma, det er en heltidsjobb. Du vil alltid være der, du ønsker å være til stede, du ønsker å være en god mor, du ønsker å yte service, du ønsker allikevel å ha tid med veninner, du ønsker allikevel å ha jobben din, jobbe kanskje 100%, og oppgaver og plikter, de er der også. Så hvordan i alle dager skal du få de 24 timene til å bli nok? Hvordan skal du klare å gi akkurat det som ditt barn trenger fra deg til ditt barn? Jeg er ikke noe ekspert, men jeg er en mamma. Jeg er ikke noe ekspert på det å finne tid og finne rom og alt det der, men jeg har et veldig hektisk liv, jeg også. Og jeg også har bare 24 timer. Så jeg tenkte bare jeg kunne dele noen av mine tips på hvordan jeg har løst det, og hvordan jeg klarer å sette jobb til side, og ha barnet, og ha fokus der jeg skal ha fokus. For mitt råd til deg er å heller være der når du er der, enn å være der hele tiden. Det vil si, ha god samvittighet for at du ikke er med på alt. Ha god samvittighet for at du kanskje ikke er med på alle fotballkamper, og for at du kanskje ikke er den som sitter og leker med barnet ditt hele tiden. For du ønsker sikkert også et barn som kan leke litt selv. Du ønsker også et barn som har det bra i sitt eget selskap, tror nå i alle fall jeg. Men nåtidens mammaer, vi skal liksom alltid være der. Vi skal alltid være til stede, vi skal alltid hjelpe til. Men tenk på hvordan du hadde det som barn. Vi fikk nok ikke så mye service som det vi gir barna våre nå. Og jeg tror ikke de trenger det heller. Rett og slett så mye service som det vi gir dem. Men at vi er der, når vi er der. På vei, eller på porten på vei inn i barnehagen vår, så står det «Du er nå på vei inn i ditt viktigste møte». Og så er det bildet av mobil med et forbudt skilt. Den mobilen, den skaper veldig stor distanse. Og veldig mange mammaer og pappaer tror at vi er der, men vi er kanskje ikke helt der. Vi er kanskje mer på å sjekke sosiale medier, helt ærlig. Vi er kanskje flinkere til å svare en mail, for å lese en nyhet, for å holde oss oppdatert på været. Men trenger vi det? Trenger du å være på den mobilen hele tiden? Og jeg har faktisk har tatt meg det mange ganger, at jeg liksom sitter med mobilen og så tenker jeg, men hvorfor i alle dager er jeg inne nå? Jeg skulle ikke inn på mobilen, for det bare har gått på autopilot. Og for at jeg nå skulle klare å ikke havne inn på autopiloten der, men være til stede for barna mine, så har jeg gjort noe som jeg synes i alle fall funker veldig bra for meg. Og det er å ha laderen til telefonen på kjøkkenet. Det anbefales jo ikke at man skal lade om natten. Men hvorfor ikke bruke det å den ladetiden også til den tiden der du skal være sammen med barna dine? Så når jeg kommer hjem fra jobb og har hentet barna mine i barnehagen, så setter jeg mobilen min på lading på kjøkkenet. Det er ikke så lett å ta opp den mobilen når den er på kjøkkenet. Når man står i en krok på kjøkkenet. Enig? Og da får jeg både lade mobilen, det er mindre brannfarlig, og jeg blir til stede for barna mine. Ja, jeg må lage mat, og det er helt naturlig, og det kan de være en del av. Men den skjermen, den er så utrolig hemmelig. Og barn forbinder jo gjerne den skjermen med det å spille, med det å se film. De ser ikke de oppgavene på en måte du gjør. De ser bare at du er borte. Og tenk på det, hvis mannen din hadde sittet med en avis kontra å sitte ved et nettbrett. Det er mye mer at du innbyr mer til en samtale når du sitter ved en avis, fordi at da kan du ta opp temaer, du kan ta opp nyhetssaker, for du vet på en måte hva de holder på med.
Mens når de sitter med et nettbrett, og du ikke aner om de egentlig jobber, eller om de egentlig leser avisen, eller om de egentlig bare sitter og surrer, så er det liksom, du får på en måte ikke innbydd til noen samtale. Og det samme er med mobilen for oss mammaer mot barna våre. Og så har du jo alle fotballkamper, alle avslutninger, alle bursdager, alle happeninger. Den mobilen, den er der. Vi tar så mye bilder, vi tar så mye filmer under disse settingene, at får du med deg det som egentlig er, eller er du mer opptatt av å filme, av å ta bilder? Og for å være helt ærlig med deg selv, eller vær helt ærlig med deg selv, hvor mange av de bildene, av de filmene, ser du egentlig på? Trenger du de? Må du ha de? Eller kanskje du skal være til stede i stedet for. Være til stede når det skjer. Som sagt, jeg er ikke noe supermamma. Jeg er bare en mamma. En arbeidende mamma med to små barn, hus, hjem og alt det der. Og jeg kan ikke være til stede for jobben min 24 timer. Jeg kan ikke være til stede for barna mine 24 timer. Men jeg har bare bestemt meg for å ha null dårlig samvittighet for det jeg ikke er til stede, og heller være til stede når jeg er der. Og jeg håper denne lille bloggen kan være til bidrag for at du også kan få tenkt litt om hvordan du beter deg, så at du får en bedre hverdag med dine barn. Lykke til!